Velkommen til en ny episode av Nordisk Fiskepodd. I dag så skal vi snakke om laksesesongen 2022, primært da i Norge, og gå gjennom de forskjellige landsdelene, hvordan sesongen har vært, og litt om hva vi tenker om sesongen 2023 som kommer. Vi har med oss i dag Lene, som begynte å jobbe hos oss her på Nordisk Fiskeutstyr 1. september. Så har vi Stian som jobber her, Øystein Aas. Jeg med oss igjen, det hyggelig. Og så det jeg som skal se om vi klarer å holde styr på dette. Så jeg tenker at du, Stian, du kan introdusere deg selv litt. Ja. Stian jobber på Nordisk. Fiska hele livet siden jeg var guttunge. Fiska med alt og fiska etter alt, egentlig. Men var så heldig å komme ut for å fiske laks for første gang for... Eller i hvert fall med toans, for han nærmer seg snart 10 år, tror jeg. Og da ble det med det. Jeg har ikke gjort noe annet fiskesiden nesten. Det er bare sånn det har blitt. Så, og det har blitt mye fiske. Og har en stor forkjærlighet for Trøndelag. Altså det er der det har skjedd mest. Ja, du har jo blitt helt hekta. Ja. Jeg husker godt at jeg teila første ordentlig storlaksen til Stian på Øye i Lærdal. Ja. Det var en sånn 12 kilos sølvblank fisk. Mm. Og etter det så tror jeg da gikk det vel bare en vei egentlig. Ja, nei, det er, ja, jeg har bare tatt helt av. Ja. Det er det jeg driver med. Ja. Rett og slett. Alt handler om det. Du skal jo også nå til sommeren så skal du guide på GFF. Ja. I Gaula. Stemmer det. Det er jo noe enhver burde glede seg til. Mm. Så der kan det være at noen av dere treffer på Stian langs elvebredden. Mm. Ja. Lene? Ja. Ja, jeg startet å jobbe på Nordisk nå i høst. Ja. I september. Er jo opprinnelig fra Alta, født og oppvokst, så har jo lært meg å fiske laks i Alta elva. Ja. Det er ikke alle som har det. Nei, der har jeg vært trekk i gullådet, tror jeg. Ja, nei, det er jo litt sånn at når vi sitter her på jobben og prater og sånt, og så hører liksom, ja, nei, det strekket jeg fisket der, og der jeg fisket, liksom. Ja, nei, det er jo, det må jo være en drøm. Absolutt. Ja. Så har jeg jo fått på en måte laksefiske inn fra jeg var veldig liten. Har fått lov til å være med på døgn med familien. Og ja, rett og slett lært meg å kaste og fiske i Altaelva, da. Så... Det er, primært, det er mye gjort. Primært bestefaren din som har vært liksom pådriveren, stemmer. Er det ikke det? Bestefar skal alle æren for det også. Ja, ja men det er... Men du fisker ikke bare i Alta? Nei, det er jo det jeg har fisket mest egentlig alle år, og så nå de senere årene så har jeg vært litt mer rundt da. Og i år har jeg virkelig vært egentlig og testet flere elver, så veldig gøy å få litt flere fiskedøgn opp, for selv om man på en måte får lov til å fiske alt da, så blir det ikke veldig mange døgn i året, med tanke på, selv om man er lokal, så er det vanskelig å slippe til da. Ja, for mitt inntrykk er at du er fiskegjern, ja. Og du har ikke noe problem hvis du har muligheten for å fiske døgn og hive deg i bilen og kjøre til Trøndelag og kjøre hjem igjen, liksom. Da drar man. Det må man ikke lure på. Ja. Så det er jo det som vi ser med mange på laksefisket, at man blir jo gjern. Ja. Ja. Øystein? Du har jo vært her før, men du må jo si litt om deg selv. Jo, jeg er også veldig ivrig laksfisker da. Jeg har fisket laks mye lenger enn de fleste av dere andre her, så jeg har jo over 40 år med laksefiske bak meg. Og begynte jo også relativt tidlig. Jeg hadde ingen bestefar som tok meg med på laksfiske, selv om jeg hadde bestefar, så drev de mest med gjeddefiske. Men jeg begynte med laksefiske helt av meg selv, sånn i 14-årsalderen faktisk. Og siden det så har det vært laksefiske så å si hvert eneste år. Og ja, så jeg fisker mye. Jeg liker å fiske mange forskjellige steder. Jeg fisker jo egentlig... Jeg fisker også veldig mye i Trøndelag, som alle her. Jeg har også fisket veldig mye i Finnmark over lang tid, egentlig, helt siden begynnelsen av 80-tallet. Mm. Så det er de områdene jeg kjenner best, og så har jeg også vært mye i utlandet, men det skal vi ikke snakke om nå. Nei, du er jo en av de som jeg vet om, som på en måte er kanskje mest ivrig alle sammen. Altså, du lever jo under for det her, og du gjør jo virkelig dypdykk i absolutt alt som handler om laksefiske, vil jeg tørre på å si. Jo da, jeg er interessert i det. Jeg skriver jo også ganske mye om laksfiske i både bøker og blader. Da. Så, så det kan jo hende at noen tror jeg er flinkere enn jeg er fordi jeg driver med det. Men jeg er veldig opptatt av å lære meg noe nytt. Ja. Og så er jeg veldig opptatt av det å dra rundt. Jeg prøver liksom å
dra i noen nye elver hvert år. Og i år så har jeg også vært i noen elver som jeg ikke har vært i før faktisk da, i Norge. Men jeg har jo sånn logget bortimot 100 elver snart, tror jeg. Ikke bare i Norge, men 60-70 elver i Norge har jeg fisket og fått laks i. Nei, det er virkelig en sykdom, det greiene her. Altså, jeg trenger ikke å si så mye om meg selv, men jeg også har jo nå fisket laks i 30 år. Da. Jeg fikk vel første laksen min på fluen jeg var 10. Første laksen min fikk jeg når jeg var 3 på en sånn Pluto-stang. Og det er klart, sykdommen har jo bare blitt verre og verre og verre. Så jeg også er jo, det er jo det livet mitt dreier seg om. Det er ikke så veldig mye annet egentlig. Og det er, du er på jobb her og prater om laksefiske, jobber med stenger, liner, alt mulig. Og når du kommer hjem da, så sitter du enten og binder fluer, eller så er du på telefon med noen hvor du prater om fiske. Så det er jo liksom, for mange så er det jo kanskje noe snevert. Men det er liksom en livsstil som man velger, og som man trives med. Så det er kult. Jeg tenker at vi prøver å kjøre i gang litt, og begynne å snakke om sesongen som har vært. Det har jo vært mye positivt en del steder, andre steder har det ikke vært så bra, men vi skal prøve å dra oss gjennom de forskjellige landsdelene, og jeg tipper at vi starter med motoren på en måte i laksefisk i Norge, for mange av det er Trøndelag, der har det vært noen elver som har levert veldig bra. Øystein, skal du starte med å ta oss gjennom litt tall, ja, kanskje? Ja, jeg har ikke disse tallene sånn helt detaljert i hodet, men det som jo, altså du sier at liksom det er motoren i Laksenorge, og det er jeg helt enig, er en veldig god beskrivelse, at vi liksom, mens andre deler av landet liksom hopper opp og ned, og plutselig så kommer det en skikkelig god sesong, veldig uventet, og så blir det plutselig mye dårligere et annet sted, så har liksom Trøndelag stått frem på den måten at det er stabilt ok, og stabilt bra over tid. Og det gjelder jo, det gjelder jo kanskje særlig Orkla, i noen grad Gaula, og i økende grad føler jeg også Stjørdal. Jeg har fisket ganske mye Stjørdal, men det begynner å bli ganske lenge siden, så for tida så fisker jo, så er jeg mest, føler jeg mest med på Gaula. Det som jo er veldig interessant da, det er jo at ja, mulig du, Stian, har de eksakte tallene, men det er jo rundt 35 tonn som det endte på i Gaula. Mm. Og det er klart det er 10 tonn opp fra de siste årene. Ja. Og det er første gang på egentlig ganske mange år at Gaula bikker over 30 tonn, og det synes jeg er ekstremt positivt. Mm. Og Orkla endte vel på rett under, altså et par tonn mindre kanskje, altså også over 30 tonn. Og det er jo egentlig sånn at hvis du ser på dette fra sånn lakseproduksjonsperspektiv, da liksom prøver å tappe seg litt sånn faghat, så skal jo Gaula levere klart mer laks enn Orkla. Men de siste årene så har jo Orkla enten vært like bra, eller til og med blitt litt bedre enn Gaula. Og det er jo egentlig helt utrolig bra, altså. Mm. Men begge disse elvene hadde jo en kanonsesong, ja, rett og slett. Og åpning. Ja. Altså, det sa jo bare pang fra starten, egentlig. Ja, jo, jeg var jo på åpninga der. Jeg fisket de første 3-4 døgnene der, og jeg greide jo å få en laks 1. juni. Det har jeg greid noen år på rad nå. Men det året her så var det jo helt på hekta, for jeg fikk en 5 på 12 1. juni. Så så det var faktisk veldig artig da. Så fikk jeg en storlaks til på den turen, så det er klart to storlaks på 3,5 døgns fiske, da ser du litt tegninga. Mm. Så, og sånn var det jo i Orkala i hvert fall, så var det jo egentlig akkurat samme ulla. Det var kanonbra på en del strekk tidlig. Det var jo en del spenning til junifiske i store deler av landet i år, for det var igjen en sånn vinter som hadde lagt igjen veldig mye snø da. Så det gjør jo alltid at man blir litt shaky. Så, men det gikk jo bra i motsetning til 2020, som var en annen sånn sesong med veldig mye vann, så var det jo fiskbart. I 2020 så var det jo ikke fiskbart første uka mange steder. Både faktisk mange valg, både i Orkla og Gaula. Gaula var ikke fiskbart i det hele tatt. Nei. Men Orkla var fiskbart bare på noen ytterst få strekninger. Mm. Og Stjørdal i år var vel også grei på åpninga, tror jeg. Helt sånn average åpning egentlig, ja. I Stjørdal. Det var
ikke helt der oppe, men, men bra åpning. Ja. Nei, jeg var på åpninga, eller åpningsuka på Hembre. Ja. Og de, jeg tror vi hadde 15 lakser første uka, og det sånn litt over vanlig, tenker jeg. Ja. Ja. Og selv så fikk jeg to stykker, og mistet to, så jeg var fornøyd det altså. Det var fin åpning for min del altså. Ja, da hadde du allerede også tjuvstartet med en smellfeit laks ned i Ørekil i Sverige i midten av mai der, som ja, var... Ja, ja. Ja, 14. mai da ble det en på 97 hundfisk på... i Ørekil, og det var på Kvistrum. Det glemmer jeg ikke. Jeg hadde ikke troa i det, hele tatt. Men, det er bare, sånn du kan bytte bort den ene laksen med 15 laks i Stjørdal. Ja, ja. Ja, det er klart, altså sånn mailaks tidlig i Ørekil der nede, den henger ganske høyt faktisk. Ja, jeg tror det var andre eller tredje fisken i mai. Ja. Så har jeg ikke tatt så mye fisk, nei. Men nei, hvis vi skal snakke litt videre om sesongen i Trøndelag, altså det gikk jo egentlig bare sånn. Ja. Det var jo fangsttall som man ikke har sett på, på mange år. Nei. Og det vannet holdt. Ja. Ja, det var jo, det er jo noe av det som, altså vi kan jo skue litt tilbake på 2021, som var en dramatisk dårlig laksesesong i Norge. Jeg tror vel det er den dårligste som noen gang er registrert, altså sånn i moderne tid. Og det var jo flere ting ved 2021 som var, gjorde at det var en veldig trist sesong egentlig. Det ene var jo at store deler av Vestlandet hadde jo ikke vann i det hele tatt, så å si hele sesongen. Og så var det selvsagt pukkelaksproblemet i nord. Så de her to tingene til sammen var jo det som særlig bidro, men også Trøndelagselvene hadde jo igjen en lang periode, eller særlig Gaula, han var vel stengt to ganger ja. i slutten av juli og begynnelsen av august som vanlig i 2021. Og i lyset av det så ble jo 2022 en helt annerledes sesong. For det første så var det jo ikke pukkelaksår, det visste alle at det ikke ville bli. Og for det andre så var det som du sier, Simen, det var liksom jamt med vann i mange områder, og til dels veldig mye vann egentlig gjennom hele sesongen. Så det er klart, men altså, vann avler ikke laks. Absolutt ikke. Så det er ikke bare med vann å gjøre. Det er jo veldig mange som tenderer til å liksom forklare alt med at ja, det var så mye vann, så da ble det bra laksefiske. Ja, men den laksen som kommer, den kommer uansett om det er mye eller lite vann. Det er lettere å fange den gjerne, da. Ikke sant? Så, ja. Det er ikke noe tvil om. Men i hvert fall, det, særlig Gævla da, så fortsatte det jo bare fremover, og det ble tatt fisk på fisk på fisk, og så kommer det på en måte på et punkt hvor det flater ut helt egentlig. Gjør det. Vi dro opp helga, det var vel en 12. juni eller sånt nå, og da egentlig så skulle vi til Bjøra, men når vi våkna opp og skulle kjøre oppover, så var plutselig Namsen 1200 kubikk i stedet for 500 som da var dagen før, og da renner Bjøra feil vei. Da renner det feil vei. Så da tok vi en kjapp beslutning om å stikke til bortene losen, og der var det 250 kubikk, og jeg har ikke sett så mye fisk over. Det spruta med laks, ettersett, det kan jeg si. Og det var kjempemoro. Det var utrolig bra fiske der da. Altså. Det var tatt så mye fisk de døgnene vi var der. Og så gikk jo fossen ned. Det gikk til 170 kubikker eller noe sånt, og da ringte jeg opp til hun Ann-Britt som driver GFF og spurte om vi kunne komme opp og bare vente på fisken. Og lurte på liksom, ja, det tar litt tid da, men dere får gjerne komme liksom. Så vi satt oss og fyret bål i halvannet døgn, og så kom fisken. Og da kom det jævlig mye fisk altså. Det var helt... Ja, du hadde jo tre fisker på en kveld der. Ja, tre på rappen. Så hadde det vært 2023, så måtte du faktisk gitt dem å fiske, for da har det blitt catch and release-kvoter i Gaula for neste år, som er tre om dagen. Ja, det er ikke dumt. Det er noe som jeg har etterspurt lenge, egentlig, at skal skje, fordi vi som er kanskje ivrig catch and release-fiske, vi må gi noe vi også, føler jeg da. Ja. Så det er sikkert en debatt som mange mener mye om, men jeg tenker det er fornuftig. Jeg har jo fått tre fisk på en dag. Sånn som tilstanden er rundt omkring, så tror jeg det er bra. Altså. Nei, det er ikke noe tvil om det, tenker jeg i hvert fall. Nei, det var, altså de første tre ukene i juni, det var helt vilt. Ja. Og det gjelder jo ikke bare Gaula, det var jo Orkla spesielt. Særlig Orkla og Gaula var veldig, veldig bra. Ja. Når var du i Orkla første tur der da? Første tur, det var vel
det var ikke helt i første døgnet, men det var i starten av juni. Ja, ikke sant. Men da var jeg oppe på Grindal, veldig høyt opp og på mye vann, så det var ikke mye fisk der oppe da. Nei. Det, så jeg var der bare to døgn, og så kjørte jeg jo videre. Mm. Men nei, det, sesongen fortsatte jo bare helt glimrende. Mm. Og så synes jeg det litt interessant å snakke litt om hvorfor det, det ikke sikkert vi har noe svar på det, men hvorfor flater ut så voldsomt i august som det gjorde. Mange hadde kanskje forventet seg om å så fangst sånn at, oi, begynner vi å snakke og nærme oss opp mot 40 tonn, liksom. Mm. Men, og kanskje før august da nesten. Mm. At jeg synes det er midten av juli, kanskje. Ja. Så følte jeg at det bremset litt opp, altså. Ja. Selv om det var, det kom jo regn en gang i uka. Ja. Det var liksom påfyll, og det var jevnt bra forhold hele veien. Mm. Så jeg innbiller meg at mye av fisken på en måte har gått, ja da, når du har hatt vann så lenge som du har hatt, så vil jo fisken trekkes inn, for det, hvis det ikke er vann, så blir det noe stående lenger ute i sjøen. Ja. Jeg så selv når jeg var der siste uka oppe og fisket på GFF der, så det kom ikke mye fisk da, altså. Jeg skal si at det var ikke mye vann, men vi fikk en liten vannhøyning, sånn. Du måtte krige for å klare å få noe fisk på land, altså. Ja. Mm. Det var, var liksom en slags sånn vakuum, hvor det bare liksom, nesten uansett hva du gjorde, så... Det er jo sånn at... Ja, det er egentlig de siste 3-4 årene, det er jo flere av oss som har vært borte i det, at etter en sånn tørkeperiode som har vært vanlig i Gavla, da, og gjerne hvis elva stenges litt i tillegg, så fisken får ro og fred, og går ned på liksom bikker under 15 kubikk, og du holder deg der et par uker, og så får du de der ettersomme regnskyldene, så har det jo vært et helt bonanza-fiske i Gavla. Jeg opplevde... Ja, i 2021 så var vi en halv uke i Orkla og en halv uke i Gavla, egentlig den siste hele uka, og hadde veldig, veldig godt fiske. Mm. I 2019 så var jeg også i øvre del av Gavla etter, altså på andre regnflom. Jeg tror nesten aldri jeg har fått mer laks i Gavla enn på de dagene der, og det som jeg tror skjer, jeg vet ikke om jeg er helt enig med å si, men at fisken blir stående ute i sjøen, altså noen gjør vel det, men det som også skjer er jo at den fisken som står i elva på så lavt vann, den får antageligvis også et veldig stort behov for å flytte seg og vandre lenger opp i elva. Jo, men fisken går jo ikke på hvis det ikke er vann i store mengder, så det blir jo automatisk stående fisk mye lenger. Ja, i noen grad. Mange elver gjør det. Jo, da tenker jeg at det blir litt mer konsentrert av fisk. Når det ikke er trøkket på med vann, så står det og sturer og samler seg opp kanskje flere. Ja. Og så når vannet kommer da, så går det flere fisk. Men når det da er jevnt med vann gjennom hele sesongen, så har den ikke noen hindringer, så den liksom går kanskje mindre puljer da. Ja. Og hyppigere, tenker jeg. Men, ja, litt av poenget mitt med det er jo det at perfekt eksempel er jo elva som går utenfor oss også, for eksempel. Og det er jo at når fisken kommer inn, så kan jo ikke han gå rett fra saltvann og rett i. Han må jo kjenne på ferskvann og avklimatisere seg et par dager. Hvis ikke, så øker jo sjansen for at den fisken dør betraktelig. Og hvis det er veldig lite ferskvann som kommer på, så blir det bare liggende svitt på overflaten. Ja. Så jeg har i hvert fall sett i veldig mange elver at det stopper opp fisk på lite vann. Da. Ja. Men det er klart, det går jo alltid noe fisk. Jo. Ja da. Ja. Men det som jeg tenker da, det er jo at vi har egentlig gjennom overvåkningsfiske og radiomerking og alt mulig, så er det jo etter hvert egentlig veldig mye vi vet om oppgangen i de Trøndelagselvene. Og det vi også vet, altså jeg har fått lus av laks i Gavla mange ganger i august, som er helt blanke. Ikke kjempemange, men noen har jeg fått, så det er klart at det går jo fisk i disse elvene også. Men det vi vet er jo egentlig at en veldig stor andel av fisken har gått på elvene 10. juli. Ja. Så det er ganske få som er igjen, men jeg er helt enig at de som da er igjen, de stopper jo opp. Men jeg tror det at du får den der, liksom, den lavvannsperioden, og så får du vannsinnstøving, det gjør liksom, det skaper liksom en sånn helt ny vandringsperiode for fisken, da, men sånn som det er i år, hvor du liksom bare har mye vann hele tiden, så fisken vandrer seg liksom ferdig. Mhm.
Det er min teori da, dette er bare teorier. Ja, det er jo det, det som er laksefiske da, det her er teorier, og man gjør jo basert på mange erfaringer med mat og sånt nå. Så det er, men vi kan i hvert fall sette en konsensus om at det ble veldig tregt utover i august. Ja, det var ikke noe mangel på fisk det. I hølene heller. Og egentlig litt samme orkla også. Stopper jo opp der også. Ja. Det som er interessant, synes jeg, er å se på sånn som orkla, hvor det nå et par sesonger, er at det er veldig bra å fiske langt nede, også i august. Mm. Mens hvor det er mange av plassene høyere opp som burde ha hatt mye bedre fiske, ikke har så bra fiske. Det er litt interessant. Ja. Ja, jeg husker ikke, det var en eller annen person som jeg snakket med akkurat det der om, for det er et sånt, jeg har ikke sett på tallene, det her kan man sette seg regne på hvis man vil, men jeg har inntrykk av at både i Orkla og Gaula og i Stjørdal, så er en uvanlig stor andel av fangsten tatt ned i elvene. Ja. Og at også, som vi har vært inne på allerede, at en uvanlig stor andel av fangsten ble tatt før 15. juli. Og det tenker jeg også er i hvert fall fristende å spekulere på at ha med den høye vannstanden som er gjort, og i hvert fall Gaula som jeg kjenner veldig godt, da, så er det jo sånn at øvre halvdelen av Gaula, den er egentlig ikke lett å fiske. Det er ikke lett å få tak i fisken her hvis det er for mye vann. For da blir, altså fisken er jo der, men hølene blir borte, og flua bare feier gjennom, og liksom det, du får ikke fiske ordentlig. Og det, i hvert fall for Gaulas del, så tenker jeg at det er en faktor, og Orkla er jo helt annerledes. Men det der synes jeg er et annet interessant trekk ved 2022-sesongen. Ja, det er litt interessant. Altså. Jeg er enig med det, det som du sier der med når det blir mye vann og sånn. Jeg føler også ofte at når det går sånne tog oppover Rognes-området og sånn, så står det bare liksom lyse halteren i panna på dem, så går det fort, altså. Ja, ja. Og da er det ikke så lett. Ja. Nei, jeg har jo fisket, du snakker om at du, Stian, skal være med på GFF fremover, og jeg er jo som gammel GFF-fisker, jeg fisker ikke der fast lenger nå, men jeg fisket der veldig mye tidlig på 2000-tallet, en 10-årsperiode. Og jeg har også vært på en del sånne netter på GFF, hvor, som liksom er ja, noen av de første store stegene går gjennom Gaulfossen. Og det er så, du tror ikke dine egne øyne, men jeg har aldri greid å få noe særlig fisk på sånne forhold, for nettopp fordi at fisken går så utrolig fort. Ja. Det er helt sjukt, ja, det er helt, altså. Men bare løpe gjennom hørn, altså. Ja. Han slår på brekket, og så ser hun en gang i midten av hørn, og så er han oppe i stryken med en gang. Det går fort, altså. Og står du ikke uti, så får du den ikke. Nei, men selv, altså jeg husker en natt, det tror jeg var et av disse her årene hvor det tok ganske lang tid før laksen gikk gjennom Gaulfossen, det tror jeg var i begynnelsen av juli. Og vi hadde fisket uke 27 på GFF, og var der den natta hvor fisken for alvor kom, og vi fisket nede på engene, nedenfor seter, en kjent hør der, og jeg har aldri sett så mye laks i mitt liv. Det var ikke sånn at det var en og annen som viste seg på brekk, og så plasket han opp i innstryket, og så var han borte. Liksom. Det var liksom 10-15 laks liksom, til enhver tid som viste seg igjen det området der. Og vi fisket, jeg og en annen dyktig fisker, og vi var ikke borte på en eneste fisk. Og den natten hadde det vært mange hundre fisk som passerte oss. Det var altså helt kline mulig, så det er veldig interessant hvordan det der kan slå ut. Da. Så. Ja, det er veldig spennende. Kanskje prate litt om Stjørdalselva også. Den hadde jo faktisk bra med vann det nå, gjennom hele sesongen, og mange hadde vel kanskje forventet at den skulle levere litt bedre. Hvis du ser på sånn fangstmessig, så står det ikke noe tilbake fra året før, for eksempel, som var en godkjent sesong. Men man hadde kanskje forventet at det skulle være noe bedre. Men de hadde jo en voldsom flom på høsten og på vinteren i forkant, som har forandret mange plasser. Ja, helt klart. Du fikk jo en ordentlig fin fisk der. Ja. Når var det? Hvilken uke blir det? Det er midt i august, ja. Cirka. Da var jeg der oppe en halv uke, og da var det jo egentlig, eller det var ikke veldig mye vann da, men selvfølgelig, det har jo vært stabilt godt med vann i hele år. Ja. Og så, det var rett før det begynte å regne, og elva steg veldig mye da i midten av august egentlig. Men ja, da var det oppe på Hembre der, så fikk jeg en fin fisk.
Men det var den eneste vi fikk totalt hele uken. Ja, for det var det jeg mente at det var jo... Det var utrolig trått. Beintøft fiske, men du fikk jo satt de, de gutta der på plass. Sånn. Ja, det bra. Og den var 106 var den. Ja, det var knallfin fisk. Det var, var det, så det var gøy. På Bjørnegård, var det det? Ja, på Bjørnegård på... På andre siden? Ja, på muren der på en måte. Ja, ikke sant? Mm. Ja. Og på morgenen, den dagen, så får jeg en sånn reminder på Snapchat at for 2 år siden så fikk jeg en laks på Bjørnegård på venstreslengen i den sømmen akkurat der. Samme så, sted? Ja, ja. Så, ja, ja, ja. Og så går jeg på Instagram, så ser jeg at du har fått den. Så ser jeg at du står og kjører fiske akkurat der samme jeg fikk den. Ja. Det liksom akkurat i den veien der. Ja. Akkurat når du struper sammen, ned mot grøtøren der. Ja. Der også, i Sjølvårdsjefet, så kommer det også dette som er innpå da. Det fisker jo ikke bra oppover på liksom kremstrekker som Reno og sånt over i det hele tatt. De kan jo kanskje bli offer for litt vel mye vann til tider da. Ja. Men det var ikke bra fiske der oppe altså. Nei. For det at Stjørdal ligger jo sånn, stabiliserer seg sånn rundt 10-12 tonn. Ja. Og så er det jo sånn at liksom forventningene tikker litt oppover, kanskje. Ja, ja. Jeg tror det, altså. Ja. Vi må jo også snakke litt om Namsen. Mm. 2021 så var det ikke vann i det hele tatt. 2022 så var det vel egentlig tider for mye vann, veldig, veldig lange perioder. Mm. Mye av fisken gikk jo ikke krukorn og sånt nå, faktisk. Og leverer et år som... burde vært mye bedre når du ser på det, at det vann innom hele sesongen. Mm. Og jeg, som på en måte har vokst opp med å fiske der oppe og sånn, synes jo det bare er et eneste stort trist kapittel. Mm. For det ser ikke bra ut. Nei. Det er i hvert fall en annen utvikling enn i Trondheimsfjordskjelvene. Ja. Og det er jo forskjell på forvaltningen i disse to. Underdrivelse. Ja. Så, men det... Det er vel litt endringer på gang i Namdalen nå. Ja, og det er klart at nå er det i hvert fall, har man begynt å sette noen kvoter. Det tvinger seg frem. Ja. Altså, ja. Som nærmer seg noe fornuft, kanskje, når man ser på hvor mye fisk som er på elva. Mm. Og så får man jo håpe at det ikke er for sent, men at det vil ta lang tid å få det opp til å bli stabilt og ordentlig bra igjen. Da. Viktig å ta noen grep i forhold til å se på de elvene som vi nettopp har snakket om, som har en ganske høy catch and release prosent i forhold til dem. Altså. Ja. Så det er likevel kanskje noe der, da, at det er greit å sette noe fisk ut. Ja, jeg tror det. Så det er klart det er en utfordring, da, fordi mye fiskerne som fisker i Namsen for eksempel, er jo harlingfisker og sånt. Ja. Og de har kanskje en litt annen tilnærming til det, så det kan nok være tøft. Ja. Når vi snakker om det med fangskvoter og sånt, så må vi bare kjapt innom det, ta en elv som Gavla for eksempel, da, så er det vel meldt inn 35 tonn eller 34 eller sånt noe år. Og så er jo det spørsmålet, hva er det reelle? Fordi det er jo kraftig underrapportering på mange valg, dessverre. Mm. Det har dukket opp, og som vi får høre om støtt og stadig. Og det synes ikke jeg er noe særlig ordentlig, egentlig. Du har mange som leier valg, på privaten selv, som ikke ønsker å gå ut med det de får, fordi de er livredde for at de skal bli bydd over og sånt nå. Mm. Men så er det klart, så har du også noen som overrapporterer, og hvor det er konkurranse for folk om å få mest fisk. Altså, det kan jo være at det jamner seg litt ut, jeg vet ikke. Altså. Ikke sånn. Men jeg klarer ikke å forstå det. Nei, jeg tror det er litt begge faktorer her, så om de nuller hverandre ut, det gjør det kanskje ikke, men det vi kan trøste oss med, det er at det var mye mer underrapportering før. Det var det. Sånn at de årene, for eksempel på 80-tallet, hvor det var en 25-30 tonn i Gaula, så er det jo estimert at da ble det kanskje tatt opp i 50 tonn. Ja. Bare ut fra hva man vet, hvilke eiendommer og valg det ble rapportert fra, hvilke det ikke ble rapportert fra i det hele tatt. Ja. Og da hadde ikke det heller noen nødvendigvis noen konsekvenser. Men det er en del valg i Gaula også, altså, hvor dette er, det er ganske, ja, altså, vi snakker mange tonn. Altså. Jeg tenker egentlig de fleste elver, så er det mye busklaks og sånn, men jeg tror det er en positiv trend i forhold til det, og at folk er litt mer våkne på det i dag altså, enn kanskje var tidligere. Da. Ja. Men det er klart det blir noen busklakser. Da. Det ser man rundt omkring, og det hører man snakker med folk også. Ja, man skjønner at det, men det er som du sier, det er folk er leier et valg og leier det i 20 år og får det til en hyggelig pris som gjør at de kan fiske der år etter år, og så hvis de sier ifra hvor mye de får. Så, ja, nei, da, det er klart det er en tematikk det der, som er absolutt. Skal vi bevege oss litt videre fra
Trøndelag og kanskje gå opp, bare et steinkast opp til Nordland? Ja, vi kan godt det. Det kanskje mitt domene det. Ja, ja jeg lurer eller? På om du i hvert fall starter, Øystein. Ja. Ja, jeg har fisket en del i Nordland de siste årene nå, og det ikke sånn veldig hemmelig hvor jeg fisker. Det jo mange, blitt mange gode elver i Nordland nå, og mange har fått opp øya for det, så det jo ikke så veldig mange hemmeligheter der, tror jeg. Men jeg har vært to turer i på Helgeland, i Vefsna og Fusta. Var det første gangen i slutten av juni, ja, i overgangen juni-juli, på veldig mye vann. Børgefjell er jo sykt, liksom. Og jeg var der i tredje uka i juli, cirka. Og fisket litt i begge elvene begge ganger, da, på begge turer. Så ja, disse elvene her er jo elver som har vært friskmeldt for gyro for en 4-5 år siden. Og det er jo ganske strenge kvoteregler i begge disse elvene, egentlig dels veldig strenge. Sånn at det er litt vanskelig å se på statistikken her egentlig, for å få inntrykk av hvordan fiske egentlig arter seg. Så jeg synes at det har vært mye bra fiske i det området der også i år. I begynnelsen så var det jo mye, til dels veldig mye vann, og mange strekninger var vanskelig å fiske. En av de tingene som jeg vel føler at jeg har erfart litt når det gjelder Vefsna, det er det at nedre del av Vefsna er jo alltid fiskbar, og dels veldig bra på høyt vann, for da stopper jo også mye av fisken i forsjord, den nederste av fossene der. Men selv etter at fisken har gått gjennom forsjord, altså den går jo gjennom der på over 350 kubikk, og det er fortsatt mye vann, så er strekningene ovenfor, de er ofte veldig vanskelig og krevende å fiske når du har noe særlig over 150 kubikk. Da er det få plasser hvor du egentlig får tak i fisken, og mens hvis elva faller ned mer til sånn, det blir jo aldri så lite vann i de elvene her i Nordland som det kan bli for eksempel i Gaula, fordi at snøreserven i høye fjell er mye, mye større, sånn at ja, hvis det er sånn som i, var det, ja, både 2018 og 2019 hadde jo perioder hvor Gaula var stengt, og de samme periodene så var vi i Vefsna, da gikk det, når det gikk 10 kubikk i Gaula, så gikk det liksom likevel 90 eller 110 kubikk i Vefsna, så den blir liksom aldri tørr på den samme måten. Men når Vefsna går på sånn lavvannsføring, så vil jeg si at de strekningene oppover i vassdraget der, blir, det er da de virkelig kommer inn for fullt. Ja. Og hvis du liksom er sånn førstegangsfisker i Vefsna for eksempel, og drar litt på, ja, hører om zoner som du kanskje har hørt fra noen at har vært veldig bra, og så kommer du dit på en vannstand som er for høy, så er det faktisk nesten umulig å få fisk der. Så fisken er nok der, men det, du får bare ikke tak i den. Det er litt sånn som øvre Gaula. Så det, men ja, jeg tror jo liksom sånn som den offisielle statistikken både på Vefsna og Fusta tror jeg har vært ganske lik de årene de elvene har vært oppe, liksom sånn 2-3 tonn i Fusta og en 7-8-9 tonn eller noe sånt nå i Vefsna. Men jeg opplever jo fiske der som tidligvis veldig godt da. Sånn, for dere hadde jo, Gorm som eier butikken her, var jo med dere opp en tur. Stemmer det. Og han hadde jo en morgen her som var helt episk. Ja, ja, ja. Ja, ja, det var veldig gøy det. Det var en god stemning, altså. Han kom jo, fikk jo opp en 3-4 fisk, tror jeg, på noen korte morgentimer der. Og en av de måtte han ta med seg. Han kom jo bærende opp med en stor 10 kilos over skuldra der. Ja, det var bildet der. Da var han blid. Ja. Så han var i hvert fall veldig klar på at han skal dit neste år også. Mm. Ja, han er invitert, altså, for vi ser om han betaler for seg. Ja, det er det, men han skal gå greit. Så nei, men det er jo positivt, og det er jo utrolig viktig for laksefisk i Norge at vi får i gang Vefsna igjen ordentlig. Ja, ja. Det er en elv med masse potensial, og altså, jeg, som jeg sa litt i innledningsvis, jeg liker å liksom prøve å beherske eller prøve meg på alle typer laksefiske. Jeg synes det er superkult å fiske enhånds, enten vi snakker varanger eller Island eller hva det nå er for noe. Men siste året så har jeg sånn tenkt på det at jeg blir mer og mer fascinert av det skikkelig storelvsfiske.
enten det med liksom veldig krevende synkeliner sånn som det i gaula på åpninga nede i gaula, men også gjerne liksom i juli i Vefsna, hvor ja, det faktisk jævlig ålreit å liksom greie å kaste fiskekast på 40 meter eller lenger. Det faktisk ganske vanskelig, mener jeg. Men, ja, det ikke mange som gjør. Nei, og liksom det der, den der settingen der, hvor du liksom virkelig må konse på kasting og vading, og liksom fokusere på dekkevann som helt liksom på det du drekker, og så enda skulle du vært lenger. Det synes jeg veldig fascinerende, da. Så det noe av det som litt artig med det vefsnafisket. Ja, det magisk det der. Det litt sånn hardcore vefsnafisket på mange måter, hvis du skal liksom vade ut det her, tung strøm, du må ha lange kast, tunge synkeliner, jeg vet ikke, jeg synes det bare er... Ja, det i hvert fall liksom en sånn helt spesiell type utfordring, da. Så hvis forholdene rett der, så opplever jeg også fisken sånn veldig aggressiv og bitevillig, da. Så men det klart, Nordland er mer enn det her, og Beieren er jo mange som går i butikken her som har hatt veldig mye flotte opplevelser i Beieren, men Beieren hadde vel en litt sånn downturn nå, har jeg på følelsen av. Kan se litt sånn ut. Ja. Vi får håpe den kommer tilbake fortest mulig. Det har jo vært veldig mulig. Litt sånn hypet i de siste årene. Veldig mange som i Beieren og fisker og sånn, men vi får håpe at den på en måte, at den flater litt ut og begynner å stige igjen. Vi rekker på en måte ikke på en sånn podcast sånn her å gå inn og opp alle elver, så det blir jo litt de store. Vi må jo i hvert fall videre til Finnmark. Og da tenker jeg kanskje at vi kan snakke litt om Alta, hvis du kan fortelle oss litt om hvordan Alta har vært i år. Ja, Alta har jo levert egentlig veldig godt i år. Etter flere år der på en måte pyrene har pekt litt nedover, så har de hatt en veldig god sesong. Og for å bare dra frem, det er fast familie som har fisket samme uke opp i andre uka i juli, da. Familien har vært der i over 200 år, britisk familie som har fisket der fast. Og de satt jo ny rekord som det de har data på, da, eller de hadde, det blir faren til han som på en måte er der og fisker nå. Han var veldig nøye på statistikk og førte egen statistikk, og alt ble skrevet opp. Og den er i hvert fall datert 52 år tilbake, da. Så da har du jo dekket de gode lakseårene. Og de slo den rekorden i år. For de fikk, hva var det for noe, 60... 62 laks over 7 kilo. På to stenger? To stenger. Og det er da i Sandia-zonen, neste øverste zone opp i Alta. Ja, på 6 dager. Eller? 6 dager fiske. Ja, det er greit. Og da fisker de jo, det skal nevnes, så de fisker 8 timer i døgnet. Det er topp. Så det er jo helt enkelt. Men hva med deg, Alene? Hva med deg? Jeg fisket litt før Sankthans i sommer. Var jo for så vidt mye vann. Ble jo tatt en del fisk opp mot Sankthans, det ble jo tatt mye stort også. Jeg var der oppe og bare fisket 2 døgn, men gikk for så vidt blank de døgnene da. Da er jo fiske med bestefar der oppe, det er vi som er teamet på en måte. Og det er jo gjerne ned i elva det er best så tidlig. Det er jo litt for turen og litt tradisjoner da, så vi liker oss veldig gjerne litt lenger opp, og så er det ikke så mye køfiske heller, for det er jo sånn folkefiske på en måte. Så da har du ikke tildelt zoner eller kort da, da er hele elva åpen for alle, så har fisker du der plass egentlig. Så har jeg hatt 3 døgn i år, da. Hadde jo egentlig et veldig bra sted. Det er jo faktisk rekordpulen til Alta. Fisket jeg i 14. juli. Men da var det på stigen elv, stor elv, og så begynte den å stige også. Ja, det er sikkert vinner. Kjempesikker vinner. Hva var det, nedskjæret? Nedskjæret, ja. Akkurat. Så da var vi ikke borte i en fisk. Og da... Det er jo kjent for å være en lavvannskulp. Det er det, og det er liksom sånn typisk, enten må det være mye vann, for da har du liksom ikke hovedplassen, men litt lenger ned, da fisker den godt. Og når det da er på en måte lavvann, så er hovedkulpen som er god da. Så blir det sånn typisk mellomvannstand, der det liksom ikke er fugle eller fisk, og bare slaggen skal sitte. Det er laksefiske, ja. Så det gikk ikke så bra da heller, og så hadde vi et annet døgn. Da var det stigende elv igjen. Det har vært egentlig ganske godt med vann der oppe i år. Kakaobrun elv vi fisket rett under, der liksom elva graver ganske mye sand.
Så det vinner det også. Nei, da skal jeg ikke klage på det. Vi så egentlig jamt over, vi har sett mye fisk, men ikke bitevillig da. Så gikk ikke så bra. Jeg hadde ganske sånn her laber stemning, fisket liksom i alt og bare blanka. Begynte å grave meg litt ned, men så hadde vi et døgn da, som kanskje er favorittplassen min i Alta da. Gilvo er kortet. Det er da rett under Battagoske, eller du har liksom to fosser, skille mellom Vina og Sandia-zonen. Så er du liksom fra fiske fra under Gilvo, som er øverste fossen, og så fisker du den ned til, eller så er det egentlig fiske der, og så har du Battagoske og på nedsiden av Battagoske da. Så er det slingerplassen og sånn? Nei, det blir egentlig Storkistanakken. Storkistanakken, ja. Er liksom nederste delen av bytet. Og det er kanskje den pulen der jeg har fått mest fisk i Alta. Faktisk da jeg fikk første laks over 7 år, det er 10 år siden i år, så det er litt kult. Men da redda jeg for så vidt sesongen i Alta da, og fikk 2 stykker der da. Så ja. Da var det lave skuldre igjen. Det pustet lett ut. Det var 9 og 11. Ja. Så egentlig sånn typisk Alta-laks. Typisk Alta-fisk, ja. Ja. Så, men... Jo, de har jo, eller den har jo levert totalt 18,2 tonn med laks da, og 2,7 tonn med ørret i tillegg. Ja. Så det er litt mer tilbake der den bør være egentlig. Det er det. Bør egentlig ligge på sånn 18-20 tonn. Det stemmer det. Og som du sier så har det vært egentlig mange foruroligende skuffelser. Ja, man har begynt å tenke litt hva er det som egentlig skjer da. Ja. Er det noe, hadde man forventet seg at man skulle få et oppsving i Alta i år, for eksempel, Øystein? Jeg tror det, ja. For det var jo et veldig godt grillsår for to år siden. Det var enormt med grills da. Så du hadde jo forventet at de kommer tilbake, egentlig. Eller, det er ganske godt kjent det fra Alta. Det er jo et interessant tema og diskutere litt sånn generelt også. Vi kan bare gjøre oss ferdig med Alta først, eller Finnmark også. Det her er altså å se på generasjonene, og i Alta så vet man at de fleste hannfisk, de er grills, og de fleste hunnfisk er tresjøvinterfisk, altså sånne 9, 10, 11 kilos fisk som du fikk. Stemmer. Og det da, når du da har en god grillsgenerasjon, så kan du nesten med sikkerhet si at 2 år etterpå, så blir det et bra hundlaksår da. Ja. Så det, for da er de samme generasjonen med 2 års mellomrom. Mm. Så det er veldig interessant. Ja, det er bare interessant. Bare en sånn liten greie tilbake til Trøndelag, og det er noe av det som jeg alltid ser på, og det er også egentlig, synes jeg, skal passe på å hype ting og passe på å jinxe ting, men en av de tingene som er veldig interessant med fangsten i Trøndelag i år, det er at de er veldig spredt på flere årsklasser, og det er egentlig et innmari godt tegn. For det at det viser at det er flere årganger som er i sjøen, og det er ikke liksom bare en sterk årgang som har gitt det her bra fiske. Og det er også, tror jeg, grunnen til det her at de her elvene i Trondheimsfjorden fisker stabilt godt over år. Du ser at de har liksom flere årganger å spille på. Og så har du flere ganger skyter og sånn inn i dette bildet i tillegg, da, som også selvsagt i Alta, som er ekstra interessant der. Da. Det er veldig positivt det, og så får vi håpe det at Alta på en måte holder seg der den skal. Kan holde seg der den skal være. Det er jo også en utrolig viktig elv for Norge. Det er jo spesielt Storlaksstammen, som er veldig spesiell. Mm. Det er jo, det var vel i 20, ja det må ha vært 2021, det blir det, så jeg er ganske sikker på at det var det, da fikk det jo en hovfisk oppe i Sautso på 23 kilo. Ja. Det er viktig fisk. Og så er det noe spesielt med den Sautso-laksen nå etter utbyggingen, for at det er jo på en måte storlaksstammen, det var jo på en måte 16% av Storlaks som ble tatt i Sautso før utbyggingen, og nå er den ned på 6% etter utbyggingen. Så selve storlaksstammen har jo gått betraktelig ned i Sautso, men den har holdt seg stabil resten av elven da. Så det er jo med reguleringen, eller er jo med yngel,
oppveksten for yngre og sånt, det jo det som på en måte hovedgrunnen, tror jeg, til at De har blitt dårligere i Sautsa, og så har stemmer. Det holdt seg greit i de andre resten delene av Vestlandet. Ja. Sånn at fangsten er på en måte, eller laksebestanden har på en måte flyttet seg mer til de delene nedenfor Sautsa, og bruker de omtrent på samme måte som før, og så har liksom Sautsa fått seg et knekk, som selv om de har gjort en del grep med reguleringen der, så greier man liksom ikke å gjenskape Sautsa sånn som det var. Da. Så. Stemmer. Her, vi får gå litt videre til resten av Finnmark. Begynner med Repparfjord, kanskje? Ja, det, jeg har fisket veldig mye i Finnmark, som sagt, men jeg har aldri fisket i Repparfjord, men nå tror jeg snart man begynner å revurdere den strategien, for det har vel antagelig vært en av de virkelig sleggeelvene i Norge i år, Repparfjord. Etter i en periode hvor det egentlig liksom er en sånn generell down i hele Finnmark, at det er som, eller særlig når vi kommer øst for Alta og bortover der, med også elver som stort sett er smålaks eller mellomlakselver, da, så har det jo vært helt tydelig, det har vært etter mitt syn et fantastisk tiår fra omtrent 2010 til 2018 eller sånt nå, så har vi tydelig liksom sett i mange elver, også i lakselver som storlaksvassdraget, at det har liksom vært en skikkelig dipp etter det. Men Repparfjord, er det vel over 8 tonn i år, altså det er en av de aller beste årene som noen gang vi registrerte i det vassdraget. Mm. Knallbra. Ja, og med så mye smålaks, er det klart det er utrolig mange fisk som fanges. Ja. Men der også tas det jo liksom, det tas bra med mellomlaks, og tas jo en annen storlaks og en annen skikkelig stor fisk. Og jeg har jo hørt folk som har hatt fantastisk tørrflufisk der igjen i år, ikke sant? Det er jo for de som er opptatt av sånne ting. Så, og så synes jeg det er artig også å se at en del av de elvene som har hatt ganske krevende år nå, 2-3 år på rad, og som også noen av de elvene som ble i 2021 rammet veldig hardt av pukkelaks, så antageligvis blir det også kommende år, at de har hatt et mye bedre år i 2022. Da. Det gjelder for eksempel elver som Syltefjord, Kongsfjord, tror jeg det, så der er det ikke noe fangsttall enda, men jeg tipper at jeg har skjønt at jeg har vært ganske bra der. Vestre Jakobs elve er jo ikke i nærheten av det de her drømmeåret de hadde her en periode fra 2015 til 2018-19. Men Komag har vært noe bedre, og så har du Repparfjord i tillegg, da. Men så er det jo altså andre regioner i Finnmark da, som fortsatt ser ut til å slite skikkelig, da. Kanskje særlig Midtfylket. Børselv og Laggo og en del av de elvene der som jeg er ganske godt kjent i selv, de har jeg skjønt å ha hatt igjen et veldig krevende år da. Ja. Når du snakker om Vestre Jakobs elv, var det sånn at den største laksen som ble tatt på fluer ble tatt i Vestre Jakobs elv, den var vel 133 cm 25 kilo? Ja, det var noen finner som... Jeg kjenner den historien godt, fordi jeg var sammen med Anton, som er fluefiskansvarlig på Ruto i Finland. Vi var i Orkla da, når den ble tatt, og da hadde han solgt den stangen til han uka før, og det var en 10-fot klasse 8 som den laksen på 133 cm ble tatt på. Så da var det en telefonsamtale med noen finner der som var jævlig ivrig. Det er stor fisk på en hans, altså. Ja, det er... Men jeg så at det var noen kommentar, jeg vet ikke helt hvordan det skjedde, men jeg vet jo akkurat hvor den ble tatt, men den ble jo tatt rett nedenfor en sånn pukkelaksfelle som var under utprøving, så det var vel en del sånn der usikkerhet om det egentlig var lov å fiske der eller ikke, og så var det mange som ikke hadde fisket der fordi de var usikre, og så hadde det vel hvilt seg opp skikkelig da, så... Men den heter Herman-kulpen der, såpass vet jeg. Så det er kult. Lakselv, der er det vel fortsatt ikke noe sånn. Nei, altså en av mine gode fiskekompiser, Rolf, og en annen fiskekompis, Sverre, de var jo der en lang stund. De fikk seg jo noen fine storlakser, men det var lang innsats og mange fiskedøgn bak hver storlaks. Mm. Så jeg har ikke sett på de endelige tallene på laks her, men jeg tipper sånn 5-6 tonn kanskje. Ja. Så, stemmer nok bra det. Så jeg har fisket i lakselv på år hvor det har vært registrert 5-6 tonn, og så har jeg fisket der en del av de her årene hvor det har vært sånn 8-9 tonn. Og sånn personlig sånn fiskeopplevelse i lakselv, som jeg sier at det er ganske stor forskjell på 6 og 9 tonn i lakselv, sånn du opplever det som fisker. Ja. Så, nei, jeg får håpe at...
Ja, det blir jo veldig spennende med pokelaksen, da, selvsagt. Ja, og det er jo litt sånn, det må vi bare snakke bitt litt om. Mm. Det kan jo bli katastrofalt på mange måter, men sånn som i Russland for eksempel, så har du hatt år hvor du har hatt veldig mye pokelaks, og så har det da vært forventet to år etterpå at det skal bli ekstreme mengder, og så har det ikke blitt det. Nei. Vi kan jo faktisk komme dit hvor det ikke blir i nærheten av så ille som det vi forventer. Nei, det, er jo, det kommer til å bli superinteressant å se. Og jeg tror det er ingen som har, eller det er ingen som har fasitsvarene her. Og jeg tror det er en god del faktorer her som vi overhodet ikke har, har peiling på hva det er. Så man får bare krysse fingrene og holde pusten og så se hvordan det blir. Men det er klart at hvis man tar av seg liksom, ja, det at man er opptatt av laks og hvordan det går med den og håper at det skal gå bra og at vi fortsatt har mulighet til å fiske laks. Da, så klart at hvis man tar på seg den der litt sånn kyniske fisketurist eller fiskeutøver hatten, da, så er det jo inntil vi eventuelt ser at dette er snulitt, så er det klart at det er veldig det er dessverre veldig fristende å velge bort Finnmark i de her 8-tallsårene. Altså. Klart, det blir dessverre, jo sånn. Dessverre. Så, du kan jo potensielt klart, ja. Delvis få ødelagt fisket ditt da. Ja, ja. Så, eller hvis man, eller altså det som, det er kanskje litt sånn for enkelt svar da, men det som jeg i hvert fall vil gjøre hvis jeg skal fiske i, hvis jeg tenker at jeg vil dra til Finnmark i 2023, så vil jeg enten fiske uvanlig tidlig, eller dra veldig sent. Mm. Så liksom, hvis du drar før 20. juni, og du kan faktisk ha ganske godt fiske på tidligvandrere i en del elver i Finnmark så tidlig, et par av de elvene vi har snakket om nå, både Vester-Jakobselv og Repparfjord-elva. Repparfjord kan du ha veldig godt fiske midt i juni, og ofte da på fisk med mye høyere snittvekt enn det som preger de elvene utover i sesongen. Så det er det ene alternativet, vil jeg si, som er som relativt trygt. Det andre alternativet det er å dra en av de to siste ukene i august, for da vet man egentlig at pokkelperioden er over. Mm. Da er den over. Mm. Og så er det jo også sånn at selv om alle frykter hva som kommer til å skje med all den pokkelaksen som gytte i Tana i 2021, så er det klart at en sånn elv som Vester-Jakobselv for eksempel, så vet man at man vil ha høyst sannsynlig veldig godt fungerende fangstanordninger. Der har du jo i tillegg trapper langt nede, så hvis du liksom ja, sier at der kan man jo også sånn, ta en sjanse på siste uka i juli eller første uka i august som liksom er peak season der og gå langt innover på fjellet for eksempel, og satse på at da er det kun den vanlige atlanterhavslaksen som er der og det er ikke noe pokkelaks oppi der uansett. Ja, det er vi får vel kanskje bevege oss litt nedover i landet. Øystein, hvor vil du at vi skal ta over til? Nei, jeg synes jo at kanskje det neste stoppestedet, vi skal jo ikke gjøre denne podden for lang heller, men jeg har lyst til å også høre litt fra dere som fisket i Nordfjord, Sunnfjord, Sunnmøre området, ja. For der har jeg inntrykk at Jeg var jo en tur i Rauma, ja, det blir jo Nordvestland, da. Ja, det var jeg også. Det er glemt. Da stopper vi innom Rauma. Ja, jeg tror det. Altså, det er jo veldig spennende, for det er jo siste året de satt fisk i år. Så nå skal det ikke settes mer. Og det har jo vært, jeg har ikke tallene, men det har vært en bra sesong i Rauma i år. Og det er utifra, det har ikke vært noe dårlig greier det. Jeg kan ikke skryte på meg så mye fisk i Rauma, fordi vi fisket på nedre Remmen. Okay. Og det var i uke 29, og da hadde ikke fossen gått ned enda. Så da var det fortsatt 90 kubikk, og det var jævlig fint der. Ja, det er veldig pent der. Det er veldig, ja, det er veldig fint. Men var du der sammen med Dan og Jakob da, eller? Dan var ikke med i år, nei. Men han var der fjor, ja. Og han fikk noe fisk. Ja, så nei, jeg var der med en kompis av meg som heter Carl og Geir, og det, altså, ja, det var veldig fint, men vi var uheldige altså. Men selvfølgelig, neste siste dagen så stelte det opp de to første laksene brua der. Ja, for jeg hadde deg på telefon, ja. Og da bare, nå må jeg legge på, for ja. Nå så jeg første fisken på 5 dager, ja, liksom. Så da var det leder. Ja. Ja. Så Carl fikk en laks og mistet en laks, så det var, men herregud for en plass. Altså, det
snakk om majestetisk sted å stå og fiske, altså. Det jo fader meg helt rått. Jeg har vært i Nærøy en del ganger, og det også fantastisk fint, altså. Det ikke det, men Ræma var, ja, det kanskje noe av det fineste stedet jeg har vært i Norge. Sånn, og som sagt, jeg hadde han som guide på FIVA. Han, det Jakob? Jakob er en av mine venner. Ja. Ja, han var og hilste på oss oppå der, og han var godt fornøyd med statistikken og at han ble tatt bra med mellomfisk. Da. Mm. Ja, han har jo fått uvanlig mye fisk. Ja. Nå skal det også tillegges at han er vel en av de yngre fiskerne som også er ekstremt dyktig. Ja. Det hjelper jo, han er superpunch og flink, men, ja, men det høres ut som det har vært bra fiske, ja, lenger ned. Det er klart, altså FIVA, ja, det må jo også ses litt bort fra, for det er jo... Det er FIVA er jo veldig spesielt, og ja, gir jo et fantastisk fiske. Rauma var jo også preget av veldig mye vann. Det, ja, var jo grunnen til at dere hadde den opplevelsen dere hadde. Så jeg var en liten tur der midt i juni og fisket nedenfor FIVA. Jeg fikk 5 fisk på 2,5 dags fiske, da, så det var jo selvsagt også veldig bra. Så, ja, det var bra. En på 10 kilo, og de andre var mellomlaks. Da. Så, sånn, ja. En kanskje sånn på storlaksgrensa. Så, men det var veldig mye mellomlaks der. Ja. Så, ja. Men det ser vel i hvert fall positivt ut for, ja, denne elva også nå, får vi, ja, håpe. Ja. Det blir jo spennende år fremover. Ja. Ja. Hva skjer når det ikke skal settes mer fisk? Ja, det er det da. Det er jo, det vet man jo ikke. De blir jo alltid litt sånn boostet opp, disse elvene. Det har vi jo sett i Lærdal. Vi har, ja, sett overalt at det på en måte... Ja, ja, disse nordlandselvene som vi har fisket i også, det er helt klart påvirket av disse utsettingsprogrammene. At du får på en måte et fisk i de elvene som er bedre enn det som det skal være. Og jeg tror det er lurt at de som... fisker i de elvene, at de faktisk tenker litt over det. Man må jo senke forventningene, ja, sine noe, for dette, ja, som man alltid opplever etter sånne behandlinger, og som du sier i programmet hvor man setter ut fisk, det er kunstig høyt. Ja. Jeg har sett noen av disse filmene fra Lærdal på prøvefisk og åpningsfiske, ja, det er jo bare, ja, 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 det kommer 200 storlaks opp i høren og sånn, det er, ja, ja, liksom, ja, litt overkant. Men det er bare et lite innsmitt der, en liten sving detour nordover igjen. En annen ting som er veldig spennende og gledelig, og som er noe som er verdt å merke seg for 2023-sesongen, det er jo Skibotten og Signaldalselva i Storfjord, ja, rett øst for Tromsø, for det, de er jo nå friskmeldt også for gyro. Og det er interessante områder, altså. Det, ja, det er jo litt sånn som, det er litt stygt å kanskje si det her, men det er jo litt sånn som lokalbefolkningen og de her flyfiskmiljøet i Tromsø liksom har hatt litt for seg selv, litt sånn som Målselv er. Her er det bare å notere seg bak øret. men altså... Hemmelig elva. Ja, de kaller det for det, alle elvene opp der, men men jeg tenker at det er jo først og fremst veldig hyggelig, og så får jeg håpe at de som skal forvalte disse elvene greier å holde styr på oss som skal fiske der og lage gode regler. Men det er klart, dette er også to elver som er ekstremt vakre, og som er ekstremt fine å fiske med flue i, for de er som er interessert i det. Altså Skibotten er jo regulert, og er jo vannføringen der, er jo nok så preget av det, men det er likevel fantastisk fine fiskestrekninger der. Signaldalselva er jo nesten som en slags Nord-Norges Rauma. Ja. De har sånne veldig spesielle fjelltopper der, og det er sånn helt sånn magisk landskap. Da. Så, og det er jo også to av de, for å snakke igjen litt sånn fag, det er jo to av de elvene som man virkelig har slitt med å greie å bli kvitt gyro. Dels fordi det er så mye sånn kildevannsutspring, og dels fordi at det er veldig mye røy i vassdragene som bærer gyro. Ja. Så man har jo slitt veldig med å lykkes, men nå har man jo ifølge myndighetene lykkes med det. Så, ja, det blir spennende. Ja. Mm. Så vi får svinge litt innom 2023 nå da. Ja, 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 nei, men det, ja, høres fornuftig. Men la oss gå ned over til, nå var vi på i Romsdalen og Møre. Skal vi hoppe videre derfra, kanskje? Har du vært i Eira i år? Jeg har aldri fisket i Eira, faktisk. Heller. Nei, ikke heller. Det er ikke noe som står øverst på lista mi heller, så det er egentlig... Men vi kan jo snakke litt om Suldal, kanskje? Ja,
Ja, men vi skal vel innom Sunnmøre og Naustdal. Ja, vi drar innom Sunnmøre og sånn først. Ja. Greit. Ja, her går det rundt. Vi kan snakke om Naustdal, for der har du vært og fisket i år. Ja, stemmer. Var der i juni. Tidlig juni. Når, var veldig heldig. Kom mye regn. Fossen gikk ikke ned. Fisket på nedsiden av fossen, så da var det fisk, for å si det mildt. Da biter det. Ja, det var helt vilt. Det er noe av det sykeste jeg har vært borte med tanke på mengde fisk. Ja, men da gikk det mye vann. Jeg hørte en historie om at du på en måte bandt opp en, ja, altså ikke en rifling da, men at du fisket rifling med en svær sønnerøy på mye vann der. Ja, eller det var litt sånn, vi tøyset jo litt med sånn, hva er det man får fisk på? Og vi konkluderte med at det du fisker med, får du fisk på. Så jeg tok flytlinne, og så bandt jeg opp bare jeg tok en stor sunray fra skrinet. Bare helt klassisk sunray, blank tube, mørk eller brun underving. Og så stakk jeg bare et hull på siden av den, og så knøt jeg opp som en rifling. Mm. Og så gikk jeg og riflet med det, var faktisk på enhånds stang også. Ja. På høyvann var det også, da. Og da beit det på en ganske fin fisk på 93 centimeter vann. Det er jo stor fisk. Det er stor laks. Ja, så det var råkult. Så da ble vel du da topprodd også der, med kanskje størst fisk og flest fisk? Det var størst fisk den helgen, og helgen før var det flest. Ja, har du med å sette gutta på plass? Det kan det. Det er helt sikkert. Ja, neida, det var råkult. Men det er jævlig tøft, synes jeg, å gå opp med rifling på sånne forhold der. Det synes jeg er kult. Ja, ja, og det... Jeg, altså, hadde veldig senka skuldre da, så det var jo bare prøv hva som helst å men så, kose seg. Altså, det er jo klart, det er et privilegium, og sånn som du sier da, at når du fisker på sånne steder da, som er litt sånn spesielle med veldig mye fisk, jeg har vært med på sånn fiske noen ganger, og de siste årene, så vi har jo hatt godt fiske på Forsjord i Vefsna, og der er det også sånn at det er skikkelig rikelig med fisk, og du kan faktisk eksperimentere en del, og svaret er egentlig det du sier, at ja, du får fisk på det du setter på. Ja. Fordi det er såpass mye fisk, men det da å faktisk gå opp og prøve med overflateteknikker under sånne forhold, det burde man faktisk gjøre mye mer av. Mm. Fordi at det gjør at ting kanskje blir mye spennende, og så får du de erfaringene som du ellers ikke ville fått. Da. Altså det er klart, du får jo fisk på synkeline og en Patagorva-tube, eller en Green Highlander-tube, eller for så vidt en Sunray fisket på synkeline også, selvsagt. Men det er så utrolig mye kulere da, når du får en fisk kult. Opp. Kjempekult. Ja. Det er det å gjøre det, tørre å gjøre litt sånne ting, det er supertøft. Ja. Det var noen flere som skulle fiske med rifling etter jeg fikk den på samme turen der. Sånn blir det. Så. Men fikk de noe? Ikke på rifling, men de fikk fisk, ja. Det er jævlig bra. Okay. Men det er også gøy å få det visuelle med da. Ja. Det gjør noe med det. Det kan du bruke mye mer enn det man kanskje tenker, altså man bør tørre, og så må man prøve å tørre å gjøre det, ikke som last option kanskje alltid. Nei. Det er noe med det også. Ja. Det er absolutt noe med det. Altså. Ja, ja. For det er liksom litt sånn, man faller tilbake på at man tester det til slutt når ikke noe annet funker. Ja. Men da er det jo kanskje fisk som ikke er bitevillig. Ja. Så det er liksom, du får ikke helt riktig statistikk på det, om det faktisk funker, for det er som regel når det er tunge forhold, du prøver det. Ja. Nei, det, man burde være mye flinkere til å eksperimentere mye mer, og starte med å eksperimentere ofte også. Mm. Ikke avslutte med det. Jeg er veldig låst, jeg, altså, mange ganger. Jeg har blitt flinkere, men jeg er veldig sånn låst på forskjellige forhold og høler, og liksom, fordi jeg har fått fisk på den måten, men du får fisk på andre måter også. Så det er greit teste det litt. Det er jo tema for en egen podcast, tenker jeg. Altså, dette er med hvor lite vanlig fiske med hel flytlinje etter laks har blitt. Mm. Og for oss som har holdt på en stund, da, tenk hvis vi bare går tilbake til midt på 90-tallet, fisket jo kun med annet enn hel flyt, ikke sant? Kanskje flytsynk 3, og så har vi liksom bare blitt så tunet inn på det der synkelinjefisket. Det er veldig mye som er morsomt med det, men altså, du går liksom glipp av en del ting, og så... Det er faktisk veldig interessant. Altså. Jeg snakket med Matté, som hadde Gelfossen i mange, mange år, og han tenderer jo til å bruke flyt allerede på åpninga på mye vann, faktisk. Ja, han fisket jo samme sted som jeg fisket på åpninga i år, og
Og samme året før, i 21, da, og da var jeg faktisk, jeg snakket mye med Mathé, og han har jo så utrolig mye erfaring, sammenlignet med de aller fleste andre, også sammenlignet med meg. Men det er akkurat det du sier der, at han har den der klare erfaringen og teorien om at gangsfisk, den får du like gjerne på flytlinje. Ja. Og Lene, det er jo litt det samme i Alta også. Mange av de første liksom, syndikatukene der, hvor som, du diskuterer med folk og som har vært der, og som du treffer andre steder, så sier du, ja, fisker du ikke med, liksom, med synk 5? Nei, fisker med flyt synk 3. Ja. Og når du vet hvordan det er i Alta, det er mange djupe standplasser der, og den fisken. Absolutt. Men det er som du sier, veldig mange av de fisker liksom flyt intermediate, og så beveger de seg kanskje til synk 3 da. Men da er det sånn, det er maks. That's it. Da fisker du tungt hvis du er på synk 3, flyt synk 3 liksom. Så det der er faktisk, jeg tror liksom de av som, eller mange i, liksom, i miljøet rundt butikken her også har liksom havnet på der synkeline kjører. Ja, og det er klart det er bra for business på en måte, men det at vi liksom legger det der fiske med helt flytline, helt til side, det tenker jeg at det bør vi egentlig tenke litt over. Ja, absolutt. Det er jo, hvis du ser, nå skal vi ikke spore alt for, men sånn som Skottland for eksempel, er jo veldig mye sånn type fiske. Mm. Der gjorde jeg det helt omvendt når jeg kom i rig mot hva Gillian sa. Han sa fisk med flytflyt, men jeg satt på synkeliner og tunge fluer og gikk ned i de få dype hølene som var, og det funket ekstremt bra da. Ja. Så det er klart, det her går jo begge veier da. Men jeg er helt enig, man burde fiske mer med flyt, og det... Ja, når jeg var liksom fersk i det, så testet jeg jo liksom bare for å prøve mye forskjellig, og jeg har liksom fått fisk i Namsen. Jeg er 1. juni i Fiskumfoss med 90 graders kast med en sunray, og jeg har fått fisk i Skjørdalselva på 90 grader med flytsynk 1 og sunray, og ekstrem fart på 5-6 grader i elva, det klemmer til. Så det er, ja. Fisken responderer på fart. Ja, gjør det, vet du. Det er klart det. Det er ikke noe tvil om. Det er jo det som er fint med å drive med dette greiene, for det finnes ikke noe fasit. Det er liksom å få på så forskjellige måter, og det er liksom det som er driven, for meg i hvert fall. Det er ikke noe, det er ikke hverken sånn eller sånn. Det er bare å prøve seg fram. Så. Det er jo flere elver i området som har levert bra. Det er det, og det er jo veldig hyggelig. Noe av det som, jeg har ikke vært der, jeg har egentlig aldri, jeg har fisket en gang i Ørstad, det var kjempelenge siden. Men en elv som Bondalselva, som er kjent for liksom, først og fremst en smålakselv liksom på 70-80-tallet, hvor folk sto i kø med langbambus og Kjøstheim teleskopstang og fisket tært på 1,1 kilo. Der har det jo vært et mellom- og storlaksfiske i år som har vært helt uten sidestykke, har jeg skjønt. Jeg har bare hørt rykter om det. Ja, jeg snakket med en kompis av meg som heter Anders Dreimsheim, som har fisket der masse tidligere og vært yngre og sånt nå, og så kunne fortelle meg at de statistikkene man så i år, det er bare liksom, altså, beyond noen ting. Ja. Det har vært helt sinnssykt. Ja. Så det her er også på en måte elver som kan være lurt å notere seg hvis du får riktig vannføring og sånn, altså hvis den trenden der fortsetter. Ja. Det er det virkelig. Ja. Så flere elver i området der har vært kanonbra. Det tror jeg faktisk er et sånt, litt sånt område som fortjener litt mer oppmerksomhet, hvertfall hvis dette fortsetter. Det er klart at det området har hatt veldig god vannføring i år og sånn, og det kan sikkert være litt av forklaringen, men igjen, vann skaper ikke laks, så det må være noe mer der. Ja. Det er jo også, hvis vi går litt grann lenger sør, ja, så Nausta er jo litt lenger sør enn det enn Sunnmøre, men også en elv som Eidselva. Det har vært utrolig bra fiske. Sjukt. Jeg satt og så på disse live-kameraene og sånt, og så hvor mye fisk som stod bare hopet seg opp på det. Fisket kanonbra. Ja. Så det er klart, Eidselva er en elv hvor jeg vet at det er en del diskusjon om for eksempel kvoter, og mange synes det, eller i hvert fall noen jeg kjenner, synes det tas ut litt for mye fisk der. Så jeg håper jo de er oppmerksom på det. Det er klart det er et system med et stort vann som blir et sånt refugie for laksen da, hvis den vil gå opp i det vannet. Men jeg synes det er hyggelig det der å se at hele dette området her, både
både Sundfjord med blant annet Naustdal og Nordfjord og Sunnmøre liksom har gitt såpass bra da. Mm. Det er ikke helt samme område, men når du snakker om det med kvoter og sånn, Frafjord for eksempel, der har du ikke lov til å sette ut fisk. Nei. Der har du hatt helt sinnssykt fisk i år. Altså det, du kan vel ta to om dagen eller noe sånt. Det, folk, Gjøran Langland, som jeg kjenner godt, som holder til der borte, han hadde jo bare plukket fisk etter fisk etter fisk. Det har altså vært helt vilt. Så Gjøran, nå sender jeg noen fiskere opp dit, så gjør han ikke kanskje helt for deg selv lenger. Men det er flere sånne steder som har vært å merke seg. Det er det altså. Ja. Men før vi går til Suldal, Simen, vi må ha en liten stopp i Sogn. Ja, vi må prate litt om fisk i Sogn nå, kanskje. Ja. Det eneste jeg har fått med meg, jeg er ikke noen sognefisker selv i det hele tatt, men jeg har jo skjønt at så katastrofalt som 2021 var i en del elver, for eksempel både i Lærdal og i Nærøy, har 2022 ikke vært, og jeg har i hvert fall sett såpass på tallene at jeg har sett at Nærøy har hatt mer enn en normal sesong. Det er også, mitt inntrykk også. Ja, og jeg kjenner jo folk fra området her som har vært der og hatt absolutt meget godt fiske. Ja. Lærdal, det er klart at det er litt vanskelig å si, fordi nå er det jo bare sjøørretfiske. Ja. Det tas jo selvfølgelig litt laks automatisk, og det høres ut som det er en del laks, men sjøørretsesongen i Lærdal var ikke fantastisk bra, altså. Det kom litt sent ut på noen store, fine fisker og sånn, men det var ikke superbra. Nei. Så det blir spennende å se, men det høres ut som det er bra med laks, og at de da forhåpentligvis i løpet av noen år kan åpne opp for laksefiske igjen. Da. Vi trenger jo Lærdal. To år til? Eller altså to sesonger til? Nei, det var vel andre år i år, var det ikke det? Ja, egentlig så er jo bestemmelsen satt for 5 år, ja, men det er klart det kan man fravike hvis man får tall på at det er veldig, ja, okay. Veldig god bestand, så tror jeg jo at, eller jeg er ganske sikker på at rettighetshaverne der vil ta opp med myndighetene at de mener at det er grunnlag for å åpne. Ja, okay. Men i utgangspunkt så er det satt for 5 år. Ja. Det er det. Men jeg har også registrert det at mange av de, også en del i mine kretser på Lillehammer, som er faste sjøørretfiskere der nå, jeg har hørt fra de at de har vært ganske litt sånn betuttet over egentlig, jeg tror de hadde ganske store forventninger til sjøørretfiske der i år, og så har de ikke... Ja, for det var ganske bra i fjor, sjøørretfiske der egentlig. Ja. Så jeg også har litt inntrykk av det samme, så jeg er litt bekymret. Men ja, mye laks. Tida løper jo fra Suldal. Oss selvfølgelig, vi kan prate litt om Suldal også. Suldal ser ut til å bare poppe opp som en elv som kommer til å fortsette å levere. Det er en utrolig spennende elv, flott landskap, og mye stor fisk. Og det har vært tatt masse store lakser i Suldal år, et bra år. Det ser ut som det fortsetter å kunne stige litt og litt. Det er jo, de har jo et klekkeri der som er veldig, veldig drevent og som fungerer bra. Så jeg tror fremtidsutsiktene til Suldal er positive. Det begynner å bli vanskelig å sikre seg fiske der. Ja, helt sikkert. Og særlig hvis du ønsker å komme til på noen litt ekstra kule plasser, så er det vanskelig. Men vi hadde jo noen dager der med en tur med butikken i år, og da var det en kunde som fikk en laks på rundt 15 kilo blant annet. Så det tas mye grov fisk. Det er tøft altså. Jeg vet jo, de fisket jo på Førlandsnes utenfor klekkeriet der i år, så hadde de jo tidligvis ekstremt bra fiske. Hva er fangsttallene der? Er de offisielle enda? Nei, jeg er faktisk ikke helt sikker på hva det ble, men bare rapporten jeg har fått er i hvert fall at det var en stigning. At, så kanskje begynner det å nærme seg 10 tonn, eller? Ja, vi er vel ikke helt der enda, nei, kanskje. Men, sånn, men jeg tror jo... 8 kanskje? Ja, jeg tror kanskje at vi ser det at det er dit det kommer, altså hvis det fortsetter sånn her, og det er jo veldig bra. Fin elv. Ja. Veldig fin elv. Og ikke så veldig lett fiska. Nei. Den krever mange timer mellom hver fisk der, altså. Den har liksom gjerne et tidspunkt på dagen hvor fisken er på, så er det bare bryteren av. Men det er det som trigger meg, er den store fisken der, hvertfall. Ja. Jeg har aldri fisket i Suldal, jeg. Så det er jo et vassdrag som er veldig kraftig regulert til kraftproduksjon. Ja.
Og det er jo et vassdrag som også har vært igjennom en periode hvor det var veldig stor bekymring for laksen der på 90-tallet og begynnelsen av 2000-tallet, så det er jo veldig hyggelig å se at de har greid å snu på det. Ja. Det er jo veldig spesielt der når du kommer til Suldal, fordi de skrur jo opp vannet på en måte i begynnelsen av uka, og så har du stigende elv da et par dager, og så stopper det, og så skrur det ned igjen, og sånn går det jo bare. Du kan jo stille klokka etter... Ja, du kan stille klokka litt etter forholdet, ja, så lenge ikke det blir storflom, da. Men ellers så er det faktisk litt sånn, så det er jo litt snedig. Ja. Det er det. Det var faktisk noe når vi snakker om det, når jeg var i Orkla i høst, så var det uhorvelig mye kjøring av vann opp og ned, til og med mange ganger om dagen, og det er ikke noe tvil om at det hadde noe å si for fiske hvis du fisket oppover og sånn. Altså, det var, jeg sto akkurat nede for grana der, og så de bare åpna slussene, og bare elva delte seg i to, og jeg bare, ok, nå er det bare å slappe av. Så det også kan nok ha litt å si, at det var, jeg tror ikke jeg opplevde at det har vært så mye kjøring opp og ned som det var i august der i år. Jeg opplevde det i Stjørdalselva, ja. Og da kommer det der kalde, døde vannet fra tappen der, og det har ikke vært noe heldig det, altså. Nei. Så klart det har noe å si. Vi må prøve å speede gjennom resten av landet, kanskje. Men det er jo egentlig ganske fort gjort, er det ikke det? Jo. Det har vært tørke og lavt vann og dårlig fiske stort sett på hele Sørlandet og Østlandet med ett unntak. Ja, Mandal. Mandal, ja. Ja. Der er det jo paradoksalt nok kanskje regulantene som har sørget for at det har vært litt bra. Ja, det... Så det er jo litt trist å se liksom, ja, hvor vannavhengig og hvor ustabilt en del av disse flotte elvene på Sørlandet kan bli. Ja. For eksempel en elv som Tovdav har hatt en helt katastrofal sesong, tror jeg. Og det er jo ikke, den er egentlig antageligvis veldig vannstyrt. Ja, nei, det har vært veldig preget av lite vann. Samme gjelder jo her på Østland og sånn nå, egentlig. Hvis vi tar innover i Enningdals og Bærbyelva og sånn, så ble det vel nesten ikke noe fiske i det hele tatt, holdt jeg på å si. Ågårdselva sleit jo med lite vann. Og Numedalslågen. Numedalslågen har hatt lite vann. Det har vært tatt fisk, selvfølgelig, men det blir jo så varm og liten. Og lokale elvene våre her også har jo ikke hatt vann. Vi fikk jo 1,5 døgn av fiskeballonten, men vi har aldri sett så mye fisk utenfor her. Det må bare oppleves og ses. Altså, det står hundrevis av lakser her og hopper. Det er helt vilt. Så de gikk jo på når det først kom vann. Det gjorde de. Men det er litt sånn, for å summere det opp, da, så har det vel totalt sett vært en positiv sesong, hvis vi tar sånn, vi ser opp mot fjoråret. Ja. Det har jo helt klart vært mye bedre enn 2021. Altså det som er viktig, det er jo liksom at det går sakte nedover, liksom, og så er det jo variasjon rundt en sånn trend som egentlig ikke er så veldig hyggelig. Så det er jo litt viktig at vi fiskere liksom ikke, at vi liksom tenker litt tilbake hvordan var det i 2008, liksom, og ikke at vi bare tenker på 2021. Vi er jo litt enkle i hjernene våre, så vi tenker kanskje litt kort. Det er helt riktig, men hva tenker vi om utsiktene for neste år? Ja, nei, det jeg synes vi skal gjøre, det er at vi kan ta en runde og så bare si alle sammen hva vi planlegger neste år. Det kunne vi gjøre. Det kan vi gjøre. Du har jo sagt det allerede, Stian, du skal jo være i Gaula fra 1. juni til 31. august. Ja, jeg er ikke så mye utenom der. Jeg blir noen turer til. Ja, jeg skal vel nå til Skottland i mars, og så blir det vel en tur til Ørekil i mai. Så blir det jo, jeg har vel en tanke å dra en tur til Stjørdalselva for første uka. Det er ikke akkurat så mye som skjer overfor fossen før 10. midten av juni. Så, men det blir mye gævla, det gjør det. Så det blir, jeg er optimistisk til sesongen neste år. Det var bra med smålaks og mellomfiske i år også. Det var veldig bra mellomlaksår i Trøndelag nå, så det, for de som er ute til storlaks, så er det noen absolutt skal se på. Ja. Når det er et godt mellomlaksår, så blir det med ganske stor sannsynlighet et godt storlaksår året etter. Ja. Nei, det lover godt. Så jeg er kjempespent. Du alene? Jeg har ikke bukket så mye fiske, egentlig. Det blir en tur til Skottland først, april. Det er deilig å få startet sesongen da, tenker jeg.
Og så blir det jo noe Alta-fiske da. Det er jo veldig heldig for meg. Akkurat det Alta-fiske, så er det litt vanskelig å boke noe annet. Får vi ikke vite før første helgen i mars, hvordan egentlig sesongen blir da. Ja, så du er avhengig av på en måte å boke litt basert på det også. Det blir litt sånn hva som er igjen. Det var jo sånn i år også. Jeg hadde ikke egentlig noe boket, så jeg har vært... Ja, men det blir jo noe trøndagsfiske i hvert fall. Det gjør det. Ja, og det, vi har jo den uke 31 på Hembre, som stemmer, du skal hende på. Mm. Fiske blir det uansett, ja, ja. På en eller annen vis. Det må man ikke lure på. Ja. Jeg skal starte i Skottland i mars også, sammen med Stian. Så skal jeg til Skottland i april. Og så tror jeg kanskje jeg skal innom Skjern rundt 1. mai eller noe sånt. Jeg skal holde en demo nede på Korsholm, så det må jo bli noe fiske også. Og så må jeg innom Mørrum. Mm. Så, hvis jeg rekker det, så blir det Ørekil i mai. Og så er det åpningsuka på Hembre Sjødalselva. Og så skal jeg sammen med... Børge Iversen og fra Guideline og et par andre. Vi skal til Sørøa i uke 26. Oi, oi, oi. Det blir spennende. Der var det noen som hadde fantastisk bra fiske der i fjor. Mm. Den uka. Så det gleder jeg meg egentlig til. Og så er det vel noen åpninger for noen fiske her. Jeg satser på at jeg skal noen dager til Olden i hvert fall. Så blir det uke 31 på Hembre. Og så er det er noe mer i pipeline der også. Men jo, Ørekil skal ha noen turer sammen med Per på noe litt kult fiske der oppe. Og så skal jeg til Skottland i oktober. Det høres ut som det blir uvanlig mye fiske på deg, Simen. Det har ikke vært så mye i året som gikk. Så, det er jo vel fortjent. Det blir noen fiske neste år. Men mye av dette her er jo sånn type kundeturer med butikken og sånn. Da. Så det er liksom ikke sånn at man har ferie i 7 uker for å fiske akkurat. Det er det ikke. Men det blir noen fiske. Du, Øystein? Nei, jeg har litt tradisjonelt program neste år så langt. Jeg har ikke helt ferdig med all planleggingen heller, men... Jeg skal nå fiske 3.-10. juni i Gaula, nedenfor fossen, så det gleder jeg meg veldig til. Det er jo egentlig ganske store forventninger til. Og så skal vi til Nordland igjen da, på en veldig fin tid rundt 20. juni. Det er spennende. Så det er veldig, veldig spennende. Og så har jeg planlagt en tur til Målselv faktisk, som jeg aldri har fisket i slutten av juli. I Øvre Målselv. Så det er også, gleder jeg meg veldig til. Mm. Så det er det jeg har på blokka forløpig. Ja, det blir vel noe mer fiske? Det kan bli det. Ja. Risiko. Risiko for det. Men hva tror vi om neste år? Vi snakket litt om det pokelaksfenomenet som henger litt over oss. Det vet vi jo ikke. Nei. Det blir. Nei, altså, men det er jo veldig fristende å trekke frem Trøndelag av de grunner vi har snakket om flere ganger nå. Det er stabil, godt over tid. Det er mange årganger med laks som skal opp i selvene til neste år. Det er en trygghet rundt det at det har vært gode bestander der over tid, at det er en, etter mitt syn i alle fall, en klok forvaltning. Så er det jo spennende å se da, hvordan noen av disse nye regionene vi har vært innom i samtalen allerede, hvordan de vil gjøre det. Veldig spennende altså. Ja. Var jo så, sånn som en elv vi nevnte da, var jo Eidselva, det er også fiske der i år var jo veldig bra på mellomlaks, og det vet vi er et vassdrag som også produserer veldig mye stor fisk. Mm. Så hvis det slår til, så kan det jo bli et veldig bra storlaksfiske i det området. Om det her sunnmørsfiske, om det bare var et blaff, eller om det fortsetter, hadde vært utrolig hyggelig og bra hvis det fortsetter å i alle fall levere i noen grad. Det er noe jeg kunne tenkt meg å teste ut, hvis man ja, ser det, at liksom... Ja, det er jeg helt enig i. Der er det liksom så mye, mye uprøvd, og jeg tror også fordi at det har vært såpass dårlig der over lang tid, så er det liksom et fiske som går under radaren for mange, og at de lokale liksom har hatt det for seg selv, da, det fortjener de kanskje ikke å ha for lenge, da. Så det tenker jeg, det er jo liksom det som jo tross alt er artig med det laksfiske, da, det er det at det er alltid noen muligheter. Mm. Og den som er litt kreativ og tør å prøve noe nytt, den vil ofte ha det mest spennende fiske, tenker jeg da. Ja, og hvis du tør å sitte litt på alerten og dra litt på forhold og sånn også, så kan du oppleve fantastisk bra fiske. Altså. Ja. Du må ikke fiske på bare de kuleste kremplassene. Det finnes... Nei. Drar du på et sted med forhold, så kan du godt kjøpe et kort til 250 kroner av drømmefiske. Altså. Ja, det er litt sånn glemt. Det er litt sånn som Bondalselva, sånn, det koster jo ingenting for et kort, ikke sant? Så det er...
Det er egentlig et tips å ta med seg, altså. Prøv hvis du har mulighet til å ligge litt på forholdene. Ja. Jeg har hatt mye bra tidligfiske på sånn kortval, altså. Ja, det er den fisken skal gjennom hele elva, altså. Så det er det er litt sånn, det er ikke bare de dyreste og de feteste plassene som leverer, nei, og spesielt nei. Tidlig også. Det er litt glemt det der. Ja. Nei, men jeg tror vi runder av med det, og så sier vi tusen takk til alle de som har vært med. Og så ønsker vi god jul. Ja, god jul. God jul, ja. Og så kommer vi tilbake på nyåret med flere podcaster. Vi har ganske mange i pipeline egentlig, så jeg tror det blir kult. Så tusen takk. Jo, takk. Takk for praten.